Ok, da skal vi i gang med å tegne. Så blir jeg litt usikker på om vi skal bruke trykkfølsom brush eller ikke. Vi tar trykkfølsom, det er den her. Og så må vi gå inn i brushene våre og lage en ny. Kalligrafisk, det kan være. Og så tipper jeg, jeg kan lære for P, altså for Per. Prøver tjukkelse 4. Så har jeg 80 grader der. Dette er bare hva du føler for. 4, tjukkelsen på, eller størrelsen på tusjen. Pressure. Og han skal være fra 0 til 4. Altså, jeg vil ha hele bredden på det hardeste, og selvfølgelig mindre enn jeg ikke trykker. Starter vi med den. Tester den ut, og så velger jeg en annen farge som syns bedre. Jeg liker da en skikkelig magenta en. Da ser vi at det er hvitt fill, men jeg tror ikke det spiller noen rolle. Nei. Test ut om den er grei nok. Ja, noe tynnere enn det trenger ikke brushen å være. Der vi. Sletter vi de to så lenge. Hvis jeg nå skal ha en buksesøm opp her, så liker jeg å tegne den med pentool. Og så vil jeg at den skal ha søm. Da går jeg inn i dashed. Zoomer litt inn her, så vi ser. Så synes jeg at den kan være litt avrundet i slutten av tråden. 12, det var litt for mye, så jeg kan prøve lengde 4, og så kanskje litt lengre avstand, eller ikke, jeg vet ikke. Hvis jeg skriver 4 her nå, så er det like stor avstand som selve tråden. Så jeg kan også skrive 4 der også. Det var antageligvis det han sto på. Vi kan prøve med 6 da. Så for å slippe å lage til denne hver gang, så pleier jeg også å ha den liggende på utsiden her. Og den andre brushen, den kommer jeg til å få nok av. Også ikke få nok av, men den kommer jeg til å ha mange her. Så kan vi begynne da på å bare gå gjennom hånda her for å se om den brushen er grei nok. B, det er denne for brush. Hvis jeg bommer litt på underlaget her sånn, også den vi tegner etter, så er ikke det så farlig. Det er litt, det er viktigere å ha riktig trykk på streken kanskje i stedet for ikke å få for tjukke. Den der blir for tjukk, synes jeg. Jeg jukser den, så holder jeg alt inne, og så flytter, ups. Holder jeg alt inne, og så og jeg har nytt tastatur for Olsen. Engelsk tastatur. Holder jeg alt inne, og så flytter jeg da en kopi over. Og da er den grei nok, synes jeg. Streken. Og så pleier vi alltid å tegne ferdig igjen, markerer alle dem for å lettere få tak i dem og flytte dem senere. Så tar jeg eple G for group. Så hvis jeg nå flytter den, så gjør jeg sånn. Hvis jeg ikke hadde gjort det, og tar tak i tommeren, eller nå tar jeg tak i tommeren, tar tak i den for å flytte tegningen, så ser vi at vi bare får tak i tommeren. Derfor så liker jeg også å gruppere den for senere jobb. Ok, da skal vi begynne med å tegne denne greiene her. Da kommer jeg sikkert til å speede opp og stoppe ned der jeg har noe å kommentere.